Ja, for jeg litt usikker på denne tesen om at vi ikke har noen norsk kultur at den forvitrer. Både hvis man ser på det rent smale kulturelle, eller hvis man ser på det bredere kulturelle. For Norge har jo kanskje aldri vært et land som har vært veldig sterke på finkultur, men vi er jo et land som er desto sterkere på middelkultur. Altså hvor veldig mange leser Dag Solstad eller Knausgård, veldig mange hører på Jan Garbarek eller Arve Tellefsen, veldig mange ser på norske filmer som Kon-Tiki og Pioner, og den utviklingen går bare oppover. Altså, nordmenn konsumerer stadig mer norsk kultur, i tillegg til at de selvfølgelig konsumerer særlig anglo-amerikansk kultur i tillegg. Og jeg, eller, man, før man går et møte, så googler i hvert fall jeg alltid de andre deltakerne. Så jeg har lest mange av de kronikkene du har skrevet i dag, blant annet en om nordmenns erotiske forhold til naturen, og slikt, og det tror jeg også er litt sant da, at den naturfølelsen er også veldig sterk blant nordmenn, og den blir heller overhovedet ikke svakere. Altså jeg tror sånn for 10 og 20 år siden så var det sånn bekymring om at nei, nå kommer ikke nordmenn til å gå i turer i skog og mark lenger, men altså nå gjør jo ikke nordmenn noe annet å gå turer i skog og mark. Altså folk er stadig mer på ski, folk er stadig mer i naturen, og det er også en viktig del av på en måte ungdomskulturen i dag er også være i naturen. Altså man har ikke lenger det opprøret mot foreldrenes søndagsturer. Så jeg tror nok at det som kjennetegner det norske samfunnet sånn helhetlig, er jo mye mer den klassiske norske selvgodheten enn den selvpiskingen. Jeg tror det er en veldig marginal del av det norske samfunnet som driver med sånn kulturell selvpisking. Altså man kan måtte ikke tro at, jeg vet ikke, Thomas Sylland Eriksen representerer nevne nordmann da, at nevne nordmann er godt fornøyd med Norge, seg selv, sin egen kultur og sin egen historie og identitet. Ja, det tror jeg dessverre du har veldig rett i da, og det er litt, som gamle musiker så jeg ser veldig godt hva du sier da. Men altså, det er et typisk portrettintervju kanskje med en sentraleuropeisk bedriftsleder vil ha vært, at hun har vært i operan og vært på kunstutstilling og så videre, men den typiske norske er jo en mann i fjellrevenjakke og bikkja som skal på hytta klokka ett på fredag. Og gjerne sykler Birken og sånne ting. Så det er veldig god. Du kalte det middelkultur, da, men ja. Vi kan snakke om en middelklassekultur, kanskje? Ja, absolutt. Jeg tror det er rett. Men gjør det også da, at, er det kan si til Nina Vitocek da, gjør det også da at vi frykter Europa, for det er jo det jeg av og til føler når jeg er på internasjonale, eller europeiske arenaer da, så er det, for Norge er jo ikke noe nisselula, Norge er ekstremt åpent på veldig mange måter, vi plukker opp ny teknologi veldig kjapt, vi er jo litt anarkistisk og på alle måter egentlig ganske åpne på ting, men det er noe med at Europa, blir det for fint for oss? Ja. Er Europa for fint for Norge? Ja, liksom Julie sier, vi er i en annen divisjon. Tvert imot, egentlig, så er Norge, som jeg er helt enig med dere, Norge har vokset frem til å bli ganske sofistikert samfunn, med ganske sofistikert og belest middelklasse, og nesten orgi av debatter på litteraturhuset hele tiden. Det er en av dem. Nordmenn elsker debatter. Før var det veldig vanskelig å snakke med noen. Man måtte være enig, fordi nordmenn er styrt av det harmoniske imperativet, ikke sant, man måtte være enig. Men nå plutselig har hele nasjonen, spesielt Oslo-beboere, har utviklet sans for en liten spenning, ikke sant, og en sånn verbal eventyr som sitter i disse debatter, og det er debatter overalt hele tiden på radio, på TV, på litteraturhuset, og så hele tiden. Så det er noe nytt, tror jeg. Det er interessant hvor chatty Norge er, sånn chatty society. Det er det ene, og det andre er, så på den måten så jeg tror jeg kanskje vokset frem til det chatty Europa av salonger, ikke sant, i fortiden. Så det er nesten salongers Europa nå i Norge som har kommet inn til Norge. Og jeg ser det veldig skarpt. Jeg hadde en annen kommentar som jeg, i forbindelse med det som Julie har sagt, også det som du har sagt, at og kanskje Bård til og med, at den, ok, la oss starte fra det. Nå har jeg masse tanker i hodet av og til, alt for mange. Den avslappenhet og ironi og lekende
stemning som vi har i den sangen om cabin, ikke sant? Den viser til at nordmenn er helt trygge i seg selv, som en nasjon, som en kultur. Ikke sant? Nå har vi så mye trygghet at vi kan begynne å leke med oss selv, og ikke være så bloody serious about everything. Ikke sant? Og jeg tror at det er egentlig en fantastisk bragd som veldig få snakker om. At det er fullstendig avslappenhet. Nå kan vi til og med leke og tulle og så videre. Ikke sant? Fordi vi innerst så er vi trygge her. At vi har en kultur, vi har en base, vi har et fundament, og vi har oppnått ganske mye. Jeg tror det er noe som bør undersøkes. Hva synes du? Jo. Jeg synes fremdeles kanskje det der med at vi kanskje frykter Europa, da Europa blir litt for sånn stort og farlig og vanskelig. Nei, men som jeg sier, jeg tror jeg er litt uenig med deg. Ja, men det er bra. For jeg tror at det er min oppfatning er at egentlig nordmenn har ingenting å frykte, egentlig bare å gi og bare provosere og bare være litt mer ironisk og bare seg selv, være seg selv. Ja. Bård, har du en kommentar? Altså, jeg trodde aldri jeg skulle si dette til Nina Wojtyszek, men jeg synes du er litt i overkant harmonisk her. Men, altså, jeg gjør det for å provosere det litt. Ja, ikke sant? Altså, jeg tenker jo det at både når vi diskuterer, altså, vi som driver med sånn kommentariat og sånn, vi tror jo ofte at folk som er venner med oss på Facebook, eller skriver i Dagbladet eller VG, eller jobber i tenketanker, eller på universitetet, er som, at folk flest er som oss og tenker som. Men det, kan bare se det ene, at det er relativt marginale grupper vi snakker til, eller snakker med for den saks skyld. Og litt det samme når du, Nina, setter opp et bilde av nordmenn som sånn og sånn, så for det første, litt rart at jeg skal si det som sitter her for Civita, men vi er jo fremdeles et samfunn med store sosiale forskjeller, og kanskje også til og med klasser. Og det, jeg tror at man tolker ting og forstår ting veldig annerledes i for eksempel Groruddalen enn man gjør på Frogner, eller blant the chattering classes og så videre. Så dette homogene, veldig selvironiske Norge er jeg litt usikker på. Og jeg er heller vel også i den retningen at i den grad jeg, altså, som historiker, og når jeg prøver å ta tempen på historieforståelse blant ungdommer og unge mennesker og så videre, så er den er litt merkelig, den er litt rart sammensatt, den forstår ikke, vil ikke kjenne igjen trusselen om de banket på døra. Og en annen sak er det at jeg tror også at det er veldig mye uro og blant veldig mange mennesker også, ikke bare unge, om fremtiden som er basert på en del sånne mørke skyer over horisontens økonomiske, også demografiske selvfølgelig, altså hvis vi snakker om Groruddalen, så tror jeg det er ikke til å komme bort fra. At det er en rekke ting som på en måte gjør at dette, å se på Ylvis som da er så ekstremt vellykkede, pene unge menn som tjener gode penger på å være ironisk, så vet jeg ikke helt liksom hvor og dette med å være selvironisk og nordmann og nisselu og sånn, dette er jo noe som man har holdt på med, ikke sant, som Vesensten holdt på med. Dette er jo ikke noe nytt overhovedet. Og de holdt på med det mens nordmenn var fulle av seg selv, så inntil de grader. Og jeg synes ikke vi er det lenger. Jeg synes at vi er det utad, men det er jo mye tomme tønner da. Som vi vet. Blant liksom befolkningen flest, så tror jeg det er ganske mye forskjellig. Og vi er et folkeslag i forandring. Og det er jo bra, men det er heller ikke helt ukomplisert. Julie, du hadde en kommentar. Ja, det var egentlig bare en kort kommentar i forhold til hvem man både snakker med, hvem som er liksom den store offentligheten i Norge. Fordi at jeg er jo veldig enig med Bård i at det er sosiale forskjeller i Norge, og i at alle ikke har de samme økonomiske mulighetene, og at noen med god grunn er bekymret for fremtiden sin også i Norge. Men samtidig så tror jeg ikke at de økonomiske forskjellene tross alt er større enn de kulturelle. Altså, alle leser likevel Anne B. Ragde, og alle så på Broen på TV i går, og det er liksom tverre klasse, ja.
Og det går på tvers av klassen da. Så jeg tror man har veldig mye til felles i Norge kulturelt, selv om det ikke er sånn at alle har de samme mulighetene og antagelsen om fremtiden og den samme historieforskjellen som vår, historieforståelsen som vår da. Så er det nok like mye kulturelt som ligger i grunn. Jeg tror at hvis du går på for eksempel en Ulster videregående skole, en klassisk Groruddal skole, jeg tror også de ler av The Cabin. Det også, selv om kanskje ikke familien deres har hytte, så ser man jo likevel at det er en del av norske kulturen som man kan le av. Så jeg tror det er litt bredere enn det du gir uttrykk for. Ok, men da er det vi skal åpne for spørsmål fra salen. Ja, vær så god, kommer du opp og sier hvem du er. Ja, du